Her monteres det dører. Skal vi se om de får den til å passe her. Dere har lang erfaring til dette, får dere til? Ja, vi satser på det. Skal vi se. Leif, du må fortelle her. Josheim bedehus på Sævland er det vi er på. Og her har det vært dugnadsvirksomhet i hvor mange måneder? Ja, vi begynte jo her rett for påsketider. Og vi har hatt det gående for unntak av noen veker i sommer. Så det har vært et lengre prosjekt. Men du ser, vi monterer innerdøra her nå. Og det er jo et tegn på at vi nærmer oss de siste 5% av ferdigstillet bygget. Det har vært et fantastisk prosjekt og en god flyt i prosjektet. Jeg reagerer på at du står og lener deg til stien der mens de holder på å jobbe. Ja, vet du, når du har en litt sånn lederrolle her, så tillater jeg meg selv leder. Jeg gjør jo det. Og Derek, må føre med deg her nå. Det er vel 5 års tid siden at dere har begynt å sysle med planene om å shine opp det gamle bedehuset, men det ble ikke sånn? Det ble heldigvis ikke så. Vi tenkte vi skulle bygge på og fikse opp, og så reime hele greiene og bygge nytt heller, og det er vi kjempeglade for. Har ikke trigger på det, nei? Nei, det har ikke en mann trigger på. Blir det dobbelt så stort også, eller? Det gjør det over dobbelt så stort og dobbelt så fint. Det er iskaldt der ute, vi må komme inn med materialene. Hva er det dere egentlig bærer på her da? Jo, dette er en fodledør som har kjøpt brukt. Og den skal skille det rommet du har lengst sør her mot matsalen som vi får her i nord. Her. Dette er jo mer en matsal. Altså, dette er ikke liksom hovedsalen i bedehuset? Nei, det har vi oppe. Her er det matsal og litt sånn salonger her, og hovedsal i bedehuset oppe, ja. Da må vi jo se på det også. Ja, kjempe. Trappen er ikke helt ferdig her, så de foretrekker heisen. Vi risikerer ikke noen sånn voldsomt G-trykk her. Jeg har sett kjappere heiser, men det går på frem med de. Skal vi se. Det var noe voldsomt. Der var vi, vet du. Dette må jo være, er det den eneste heisen i et bedehus på Karmøy? Ja, om ikke det eneste, så i hvert fall den raskeste. Ja, voldsomt raske. Ja, nei, du, kom og se her, Knut. Her må vi ta her. Nå er det country-stemning på Josheim her. Det tar jo helt av dette her lydanlegget deres. Ja, ikke det bra? Fantastisk bra. Det må være på det beste med i utlandet dette her, må ikke det da? Ja, dette må være på høyde med det beste i utlandet. Frank, når vi ser på miksepulten her, sikkert ikke mange bedehus i Karmøy som kan skilte med noe lignende. Nei, jeg tror vi har fått ganske bra med utstånd nå, altså. Det tror jeg. Vi skryter sånt av lyset, stakkaren her, og vis meg litt lysmagi her da. Ja, skal vi se. Vi kan jo ta oss og dempe litt i rommet i seg selv, og så kan vi hive på litt grann blinking. Vi kan jo styre med forskjellige farger og rytmer, det kan gå i takt med musikken, og vi kan gjøre masse forskjellige. Du kjører diskoteket dette her. Ja, det er ganske, ganske heftig. Her kjøres det. Du er ikke teppelegger av yrke, Leivåge? Det kan du godt si, ikke nei. Du er byggmester, det vet jeg, og har vært med på alt mulig av arbeidsoppgaver her på huset. Ja, vi er jo med på det meste av alle. Det de setter oss til, så bare gjør vi det. Det stemmer jo akkurat med trinnene der også. Ja, det var sikkert flaks. Av alle arbeidsoppgavene du har bidratt med her på huset, hva har det vært kjekkast? Nei, det er kaffepausen det. Er dere svultne karer, eller? Ja, det var senere i dag. Her kommer vi med, hva er det? Pannekaker, det er jo fantastisk. Er det alltid så god bevartning her? Nei, i dag er det jo bare jeg til vanlig, så det er to som leverer mat, så da er det enda mer. Her står mødrene, holdt jeg på å si, konene i kø for å servere arbeidsfolk her. Ja, vet du hva, vi har midler 25-30 damer som står på lista. Det er jo viktigere den jobben dere har nesten. Ja, mest er det. Nei, vet du hva, det som han folk har gjort her på Josheim, det er, ja, det kan ikke beskrives med ord.
Ok, vi skal la de prøve å beskrive det her. Det bor 1400 stykker på Sævland cirka. Hvor mange av dere har vært engasjert i dugnadsarbeidet? Ja, det er nok 1600. Du, okay, unnskyld. Nei, hvor mange? Vi har igjen cirka 50 mann her på triskift. Ja, triskift. Er det rene Nordsjø-turnusen, eller? Ja, du kan sammenligne med det. Vi har jo hatt skiftordning der vi har gått 3 dager på og 6 dager av. Og vi har jo godt fordelt disse her gruppene da. Og til og med maten er like god som i Nordsjøen? Ja, det er på høyde med Nordsjøen. Jeg sier at det var så lite i dag, men min favoritt er jo pannekaker da, så det var jo voldsomt bra. Men denne voldsomme dugnadsånden som nå har holdt på i 5 måneder, det må jo knytte bygda voldsomt sammen. Ja, det gjør det. Det er ikke bare bygda, men vi som går på jevn og på bedehuset, det knytter oss enda mer sammen. Og så er det folk som kanskje ikke har vært så mye på bedehuset, så også er med på dugnaden. Så vi føler faktisk bortimot hele bygda er involvert. De stopper og snakker med oss, så kommer og ser. Og det er helt topp. Men hva er det her på Vestkarmøy? Vi så når de bygde Storhall Karmøy, en vanvittig dugnadsinnsats, og dere er akkurat like. Hva er det med dere? Nei, det må jo være noe med genene der ute, jeg vet ikke. Men alt har vært god samholdning i bygda på Sævland. På 17. meier og tilstillinger. Og kjenne på når jeg var unge, og kopse og sjakken. Det var alltid stor oppslutning i Sævland. Og det ser vi her også, på den dugnaden på bedehuset her. Se her du, og det tøffeste av alt, du styrer lyset med mobilen? Ja, styrer med alt med mobilen, vet du. Både utelys og innelys og det ser. Og det er moderne altså. Det ser jo nesten ut som en kjerke dette her, eller? Ja, det ble i hvert fall ikke vanskelig å forklare hvor bedehuset ligger henne, og hvordan de finner frem til bedehuset. Det er helt sikkert. Det er helt sikkert.